Mamma har plassert meg nederst ved bordet sammen med lillebrors tvillinger. Så derfor koker hjernen min akkurat nå, og straks kommer jeg til å si noe som får store konsekvenser både for meg og en del andre. Jeg har fått meg kjæreste. Shit. Hæ? Wow. Kan du snart komme på besøk? Du kan ta med deg hjem til jul. Så der satt jeg, så jævlig sjakkmatt. Løy på deg en kjæreste. Ja. Da må du få deg kjæreste. På 24 dager. På 24 dager, jeg skal hjelpe deg. A piece of cake. Love match. Du har det. Nei. Vi skal oppgradere love life-situasjonen her. Det her, smil. Sammentreff, altså. Ja. Johannes og Johanne. Det står her at du er 29 år. Fordi du er litt lik mamma. Altså, jeg forstår ikke. Jeg har vært på så mange dates, og disse gutta, de snakker jo ikke med meg. De lytter jo ingenting. Ved du hvad, du må ikke være så hurtig til at dømme mænd. Ved du hvad, du skal leve det liv, du selv ønsker. Du skal ikke leve det liv, som andre fortæller dig, du skal gøre. Kom igjen, da. Vi må se om det kommer noen etterpå, da. Jeg er ikke jomfru, for å si det sånn. Jeg hadde sex med en drage senest i går, faktisk. Så ja.